Derivasjon, et eksempel. Du jobber som økonomisjef ved Power, som er en butikkjede som selger elektronikk. Dette eksempelet har vi sett på tidligere, det er et gjennomgående eksempel, og vi skal gjerne se på lansering og salg av iPhone. La oss bare repetere det vi har gjort før, så vi kommer kjapt inn i det før vi går til de oppgavene vi skal løse. I forbindelse med lansering og salg av iPhone, så ønsker du å se hva slags pris som er optimal for å maksimere fortjenelsen eller resultatet. Totalt resultat, TR, er gitt ved. Totalt resultat er total inntekt minus total kostnad. Hvor total inntekt er altså pris, P, som er prisen på iPhone, gange X-en, som er etterspørselen, altså antall solgte iPhone. Så pris gange etterspørsel, altså antall solgte iPhone, gir da den tilhørende inntekten. Og TK er da total kostnad. Ut fra kjennskapen til markedet kan man modellere sammenhengen mellom pris og etterspørsel. Anta at denne sammenhengen mellom pris og etterspørsel er P er lik 1900 minus 0,4x. Totalkostnaden T av K kan også modelleres. Anta at denne er. Totalkostnaden er følgende andregradsligning, som er akkurat samme totalkostnaden og andregradsligningen vi har hatt tidligere i dette eksempelet. Totalresultat er da, la oss bare kjapt repetere det vi har sett på i en tidligere video, er total inntekt minus total kostnad. Total inntekt er pris gange antall solgte iPhone, og total kostnad er følgende andregradsligning, så da har vi bare satt inn for den der. Legg noe spesielt merke til den parentesen der og der, fordi at vi har nå en minus foran, og da må vi bruke en distributiv lov og får minus 0,75, minus og minus gir pluss 150x, og til slutt minus gange pluss gir minus 85.000. Samle sammen like ledd og får minus 1,15x i andre, 2050x minus 85.000. Så dette er altså den andregradsligningen som beskriver det totale resultatet. Ut fra figur 4-5, som er denne figuren, der vi har plottet totalt resultat, som er denne andregradsfunksjonen. Så vi har plottet den totalt resultat, andregradsfunksjonen, som funksjon av x antall solgte iPhone. Og når vi gjør det, så får vi denne parabelen. Og da ser vi også at vi har minus her foran x i andre, altså negativ koeffisient foran x i andre, derfor så blir det sadface-funksjon. Og utifra denne funksjonen så ser vi at totalt resultat er flatt akkurat i maksimumspunktet. Altså, når vi ser på totalt resultat, som er altså den funksjonen her, så ser vi at det er flatt akkurat på toppen av funksjonen. Vi ser at det er flatt akkurat på toppen av fjellet. Det vil si at den deriverte av totalt resultat, derivert med hensyn på x, for det er x som er her, den er da lik null. For det at det er flatt, det betyr matematisk at den deriverte er lik null. Altså, deriverte er lik stigninga. Så når det er flatt, så er altså stigninga lik null. Oppgave A. Finn verdien for x i maksimumspunktet. Ved hjelp av derivasjon når totalt resultat er gitt ved ligning 420, som er altså denne ligningen. Oppgave B. Finn også tilhørende funksjonsverdi for T av R. Altså tilhørende funksjonsverdi, tilhørende til en x-verdien vi finner i oppgave A. Så her ser vi igjen at vi trenger
svaret fra oppgave A når vi skal løse oppgave B. Oppgave C. Stemmer det at de analytiske resultatene og de grafiske avlesningene i figur 5 stemmer dem? Hva er det oppgaven jeg spør om her? Analytiske, det betyr altså de utregnede resultatene fra oppgave A og B. Spørsmålet er om de stemmer med de grafiske avlesningene, som er x lik 900, og totalt resultat er 930 000 kroner. Det er de grafiske. Og vi skal sjekke om de stemmer med de utregnede, altså analytiske svarene vi finner fra oppgave Arne og Bjørnar. Løsning. Løsning A. Ut fra figur 4-5, som var fra forrige side, så ser vi at totalt resultat, altså denne Andreas-funksjonen, har et maksimumspunkt. Maksimumspunktet til totalt resultat inntreffer når den deriverte er lik 0, altså der den deriverte av totalt resultat er lik 0, altså flat. Den deriverte av totalt resultat er lik 0. Det er den matematiske betingelsen, for da husker vi hadde grafen sånn. Så på toppen av fjellet, toppen av funksjonen, så er den deriverte lik 0, for der er det altså flatt. Så setter vi inn den funksjonen der, altså vi setter den der funksjonen der inn dit, og nå skal den, hele den funksjonen deriveres, derivert med hensyn på x, altså x-derivasjon. Da bruker vi hovedregelen, som sier det at når vi har en polynom sånn som dette, så skal 2-en ned dit nå, og vi får altså 2 minus 1. Så er det egentlig x i første der, så skal den 1-en ned, sånn som denne, og så blir det x i 1 minus 1, og det er det samme som x oppe i 0, og x oppe i 0 er 1. Da blir det bare 2050 ganger 1. Så da får vi minus 1,15 ganger 2, som er minus 2,3. Så har vi da x i første, da skriver vi bare x, pluss 2050, som er lik 0. Så løser vi med hensyn på x alene, for det er x-en vi blir bedt om å finne i oppgaven. Da tar vi utgangspunkt i den ligningen her, minus 2,3x pluss 2050 lik 0. Det er altså en derivert av totalt resultat lik 0. Så flytter vi bare den der over på andre siden og får minus 2050. Deretter så deler vi på minus 2,3. Altså vi deler her på minus 2,3 og deler her på minus 2,3. Da ser vi at den kan strykes mot den, og vi står igjen med x alene. Og vi står igjen med da x alene her, og så tar vi dette brøkken her med kalkulator og får 891. Oppgave B. Tilhørende funksjonsverdi når vi nå kjenner x-en. Da vet vi at x-en, husker vi, det var lik 891,3. Da har vi x-verdien, og vi skal finne tilhørende funksjonsverdi. Da tar vi argumentet og putter det inn her nå, og regner ut tilhørende funksjonsverdi for totalt resultat. Og da setter vi inn i funksjonen, slik at vi får minus 1,15 ganger 891,3 og opphøyd i andre. 2050 ganger 891,3. Sett dette inn i kalkulator, og får 828.587. Altså, det vi gjør her er egentlig bare å bruke resultatet fra forrige deloppgave, og sette det inn her nå. For en ting er argumentet, som er x, 891 i dette tilfellet, en annen ting er den tilhørende funksjonsverdien, som i dette tilfellet 828.587. Oppgave C. Ja, de grafiske løsningene i figur 4-5, som er at dersom vi selger 900 iPhone'er, så vil vi da maksimere det totale resultatet vårt, og det totale resultatet vårt da, tilhørende et salg av 900 iPhone'er, gir oss da et totalt resultat på 830 000 kroner. Altså at x er tilnærmet lik 900, det er altså grafisk avlesning.
og tilhørende funksjonsverdi, tilhørende argumentet 900, er ca. 830. Vi sier ca. fordi at avlesning kan være litt unøyaktig. Men det ser vi at de er bra med de analytiske, altså utregnede resultatene som vi har gjort. For da regner vi ut at fikk at x-en var 891,3 iPhone-er. Det var altså analytiske, så det her er det eksakte resultatet under forutsatt at de modelleringene vi har gjort er riktig. Og det totale resultatet tilhørende denne argumentet er 828.587. Og det er det eksakte resultatet for den modellen vi ser på. Og da ser vi at disse to der er ganske like, altså grafisk avløsning og utregninger ser ut til å stemme bra. Og funksjonsverdien som er avlesning og tilhørende funksjonsverdien ved regning analytisk, som er det eksakte, de ser ut til å stemme noenlunde. I sin noenlunde, og så cirka fordi at det her som er grafisk avlesning er alltid forbundet med litt øyemål og litt cirka, mens det som vi har gjort her, analytisk beregning, det er eksakt innenfor den modellen vi ser på. Kommentar. For å være sikre på at vi har med et maksimumspunkt å gjøre, så må vi utføre andre derivasjonstesten. Den testen skal vi lære mer om senere i kurset. Men siden vi har en figur i dette tilfellet, nemlig 4,5, som er denne figuren, så ser vi at totalt resultat har et maksimumspunkt. Det ser vi jo av figuren her, at det har et totalt resultat, har et maksimumspunkt. I vårt tilfelle så er det i orden å si at vi har et maksimumspunkt uten å gjennomføre andre derivasjonstesten. Da er det altså i orden å bare henvise til figuren og si det at den punktet vi har funnet er faktisk et maksimum, og ikke for eksempel da et minimumspunkt.